Hei, folkens. Marvir Roll her, og velkommen til en ny episode med Karrieremodus. Og vi har kommet til episode 4. Og i starten av denne episoden så holder vi på å se litt på formasjon. Og fant ut at vi skulle prøve ut en 4-1-2-1-2-formasjon, eller en 4-4-2-bre, som det heter på FIFA. Og jeg var ikke helt fornøyd med standardformasjonen til Swansea, som er 4-3-3. Så vi valgte å endre. Men jeg er litt foran det jeg har lasta på YouTube. Jeg har kommet litt lenger. Så jeg vurderer veldig å gå tilbake til den standardformasjonen, ettersom at 4-1-2-1-2 ikke har fungert så veldig bra etter hvert. Så ja. Bare litt informasjon om hvorfor jeg bytta. Men vi har i hvert fall en treningskamp mot Parma, som jeg valgte å simulere. Ettersom at de andre treningskampene gikk så bra. Den vinner vi 2-0 etter mål av Williams og Lita. Lita får skryt, og det samme gjør Williams etter kampen mot Parma. Og vi får se at kontraktsforhandlingene med Børven gikk i boks, som betyr at vi har henta en ny spiller, og det har også media fått høre om. Som sagt så vurderer jeg å signerer Muriel etter hvert. Det blir ikke det overgangsvinduet her, noe som er en liten tabbe, egentlig. Men vi kommer muligens til å gjøre det neste overgangsvindu. Men det er jo ikke så at vi fikk et tilbud på Michel Form fra Sevilla, og det valgte vi egentlig bare å avslå, ettersom at jeg har ikke noen bra keepere og orker ikke å gå innkjøp av noen andre. Jeg syns Form er en bra keeper, og jeg vil gjerne beholde den i hvert fall. Selv om vi burde kanskje solgt den, jeg tror ikke jeg tjener så mye på å selge den senere. Men vi har i hvert fall vår første Premier League-kamp mot QPR. Og idet vi spiller gjennom ballen og er klar til å avslutte, så ligger en av QPR-spillerne ned med skade. Diakite, som må byttes av. Og inn kommer Ferlin. Og det tar ikke så veldig lang tid før QPR får en sjanse. Der Cissé jeg faktisk legger inn til for Linn, som ikke har vært på banen lenge før han satte inn det første målet. Og ja, det var ganske irriterende når det er den spilleren som nettopp kom inn, som skårer mål på meg. Men vi straffa for Linn der og tok ifra han ballen til de grader. Og vi ser at Førlin også blir skada. En spiller som nettopp kom inn på og skåra, må byttes ut igjen, og inn kommer Bobby Samora. Men Graham får en stor mulighet, uten at vi får noe mål av den grunn. Men etter hvert så kommer Graham seg gjennom og banker den ballen opp i venstrehjørnet. Så vi utligner rett før pause i 45. minutt. Noe som var veldig betryggende. Men Graham var virkelig på hugget. Han får skutt, men Julio Cæsar har grei kontroll på den, egentlig. Så vi har en corner her som vi slår inn med Michu, som er den eneste venstrebeinte av dem som er god til å slå cornerer. Den treffer i tvellinger, og ganske heldig. Julio Cæsar står nesten bare og ser på. Men Michu får en stor mulighet når han drar seg forbi to spillere og banker ballen nedi venstrehjørnet, eller plasserer vel, egentlig. Så vi tar tilbake ledelsen, eller ja. Vi leder i hvert fall, og QPR får noen store sjanser helt på slutten, uten at de får satt ballen i mål, egentlig. Som betyr at vi vinner vår første kamp i Premier League, og det er alltid greit å vinne den første kampen. Det gjør at vi letter litt på presset, egentlig. Men QPR, det er jo et lag vi egentlig skal slå. Og i den andre kampen her så spiller vi mot Westham, som også er en Premier League-kamp. Det er vi som starter egentlig best når Børven får skutt. Og på en eller annen måte så får vi straffe. Jeg vet ikke helt hvordan dommeren får det til å bli straffe, men Graham gjør seg klar til å ta straffe. Og han sender Eskeland feil vei, og vi leder allerede etter 80 minutter. Og vi har en litt bedre start enn i forrige kampen. Men Graham jeg trodde det ble straffe der, men det viste seg at det var rett utover 16-meteren. Og Børven, som tydeligvis er den beste frisparkskytteren på laget,
Jeg syns ikke han er noe veldig god på frispark, men det var nå i hvert fall min mening. Men Børven er veldig gira, i hvert fall på sitt første mål for Swansea, uten at han får det i første omgang. Men Børven, han spiller for så vidt bra. Han spiller opp Mitchu, som igjen spiller Rutledge. Og som dere vet, Nearpost er OP på HV13, og det velger vi å utnytte oss av. Men Børven får noen andre store muligheter. Børven har forresten et veldig bra skudd, selv om jeg ikke har rukket å skåre med det enda. Treff stanga uten at det blir mål. Men Westham får ett mål helt på slutten, i det 90. minutt, med Nolan. Men helt på slutten så slår Rutledge ballen inn til Børven, som kommer på nærmeste stolpe og header ballen inn. Et veldig bra mål av Børven, og Børven er en fantastisk god spiller. Han er god til å skyte, han har four star skill. Han er OK til å drible, og han er ganske sterk faktisk òg, i tillegg til at han er rask. Og Børven, som allerede bare er 20 år, håper jeg på har en god fremtid her i Swansea. Og jeg tror det er en spiller som vi kommer til å nyte godt av. Men jeg håper vi får henta inn Muriel i neste overgangsvindu. Ettersom at vi har allerede henta inn en spiss, så har ikke jeg planer om å hente inn noen flere, egentlig. Men jeg ser at avisene lurer litt på hvorfor jeg valgte bort Lita. Han er jo ikke førstelederen min. Og Williams får skryt av media. Og det ser ganske bra ut i serieåpninga, og i neste episode så har vi en cupkamp på gang. Så hold dere forberedt til det, og legg igjen en like hvis du likte denne episoden. Og abonner for flere karrieremodige videoer. Så snakkes vi igjen. Ha det bra.